Og Jesu navne. Kolossebrev 3:6 sier i King James, For which things sake the wrath of God cometh on the children of disobedience. For which things sake the wrath of God cometh on the children of disobedience. Så hatt Guds vrøye og en særlig en hatt, Guds vrøye, den endelige Guds vrøye, hun kommer ikke i vrakken som frelst, selv om vi kunne oppleva god alvorligen og kanskje vrøyen og i tøyerskøy bare for at okkom. Men vi får ikke Guds avmåte av endelig så vrøye. Det det som hetta talar om. Tøy at i samband med Jesu atterkomme, så stender det i sånn at Thessalonikerbrev 8:8. La du kan lese til Luka. Sånn at Thess 8:8. Om Jesu atterkomme, og i låande elde tekkande hevnd iver tøyr, som kjenner ikke god, og som loja ikke gledebåskap, vårs Herre Jesu Kristus. Loja til akta. Han skal taka hevnd i de som kjenner ikke god, og som akta ikke, loja ikke, glede båskap, vårs Herre Jesu Kristus. De som høyrer det, men akta ikke, vilje ikke. Vende om og være kristen. De skal han taka hevnd i, så det er Guds vrøye, som kommer av bøten avlutensins. Sjåan det kan komme, og i av som måte nu øysene. Ta god dømer, men Guds endelige dømer er det her. Særlige, fram hit. Ja. Altså, Dahl sier her, for dette kommer Guds vrøye. Viktor sier, for dette kommer vrøye Guds. Guds vrøye Guds. Men tar mangla det her av bøten avlutensins. For dette kommer Guds vrøye. Hon kommer ikke av en slukan hatt som hatta talar om, som relaterer til øysen til 17. Tess 8:8. Det kan de hevnd av det som akt ikke, det hadde rett akt ikke glede på skap Kristus. At hei kommer vrøyen og på hendamaten. Til det møgnast vi. Så at Guds vrøye rekar ikke okkon av en slukan hatt. Sjalt om vi sambart Hebreabrevnen 12 vire og Guds lær herliga kvant son som han teker et seg og alt det. Til nekka anna. Sagt du, Jesus drakk Guds vrøye skval i båten. Det var det som han sa ut i Getsemane. Han sa et bikar, og han ber om at det måtte fære om han. Men så enda det vi, vær vilje tøyen ikke moin. Det vil si, han skilte det, han visste det, han måtte gjøkne til. Og så kom der på en av veien, og han sier, det med til søtja, så lett hissar færa. Og der tåg han. Og han begynner å drekka Guds vrøye. Iver okkara sint, Jesus hei onka sint. Jesaja 3:3 sier jo til at han var sardu fri okkara sinter. Ja, og refsingen for okkara sint var løgt og han, det var det som han drakk. Det var det som var ui som bikaren, som han sa ut i Getsemane, det var okkara sint. Eller Guds vrøye fyrir okkara sint, det vil si refsingen fyrir okkara sint. Han drakk ikke okkara sint. Men han gikk under en døm som om han var sikker utan å være det. Tog han okkara uistegengil. Substitute. Uistegengil. Hadde et uslengst år. Stalgengil. En som gonger og tøyt rum hos det. En som gjør en utførende hva fire til. Han gjør det til fire til og fire med. Dømter som om han var syndare. Og han var hongtur i mittlen två syndare, som var syndare. Men tog verande rattviser.
Jesaja 3:4 det var rokna over mittlun brottsmenn. Rokna over mittlun, det var sier rokna over som, og mittlun sier akkurat som, og i mittlun, han hekk i mittlun tvær. Kolossebrevet 3:6 tja Luther. Welcher Willen kommt der Sohn Gottes über die Kinder des Unglaubens. Kjem vrøye Guds og bøten. Vantrunnar stender her. Han sier vantrunnar, ta øyre vera avlutningsins. Gamla danska, for hvis skuld Guds vrede kommer over vantroens børn. Men særst du tar heva det her, iver, ikke bare kjem Guds vrøye, men iver, som sier vantrunnar bøten, og King James sier bøten avlutningsins, the children of disobedience. Og Guðbrandur han sier, fyrir hvað kemur Guds reiði yfir bøten vantroarinnar. Men hattu det som det teksten sier, yfir bøten avlutningsins. Det som ikke akta, det som ikke vilja tryggva. Ja. Så hatt hava vi rett i førske King James, som ikke øyna fer, så mangla ting i hinn og bibelen, tog at tar av tøyt øyna skimmaja versjon, øyna alexandriska versjon, som kyrkjefedrane skriva rettelig tolje om at nere i Alexandria var funnet tar som stitto teksten her, og for lattelige ivetar, og i Alexandria funnet enda leser utgaver, du varst, og tar omskriva av det fra koinogriskun til klassisk grikst. Textus Receptus fanst av koinogriskun. Einen meira åra rykun tekste. Og som Bibelen sier at Gud skal varva et årsøyne, og det hever han. Til det som Gud har tala til han mønt, han har givet alt sunn i år, og vi kan ikke blekka år og setningar borster. Det skal alt virast og gøymast og tøyast, og etast og lesast og aktast. Lui tu gleibåskap Kristus, vær tu ikkje at vrøynar baden, tu annars vil Guds vrøye reka til. Reka, ikkje vreka, men reka. Som det stender i Romerbrevet 2, fra vers 4, etla vanvirist til rykdømmanar av hans gøsko og iverbærne og lengmøe, og vitande at Guds gøska løyer til omvendingar, men etter tunnen herløyka og av omvendelige hjärsta, gøymist tu til sjálvun nir fire, vrøye, og i møte degen av vrøye og oppenbering av rattvisa døme Guds. Du gøymer der nir fire, hvis du her ditt hjärsta, og vanvir rykdømmanar av hans gøsk og iverbærni og lengmøe, og gjev der ikke fær om at Guds gøsk skal løy til omvendingar. Han vil tåle vitt der, og fyrir gjev der, du varst så langt som han kan, du sier bare ganske lattelige, utan å være frelstur, fyrir gjev mer. Han fyrir gjever, men du vil ikke vende om. Du vil ikke være endurnutjaver, endurfødder. Og så går du der ned fire vrøye i møte degen av vrøye, det vil si at vrøyen dege, og oppenbering av rattvisa dømgods, det kommer en dævor. Ein vrøyen dævor, og en dævor av oppenbering av Guds rattvisa dømi, her som han sier at dømur vil oppenbera av. Iver øll som ikke har akta, og som ikke har tro.
bøten avlutningsins. Og vi leser også Johannes 3:36. Han og tror av sonen hever evigvarande liv. Og han og tror ikke sinen, tror ikke sinen, skal ikke suttja liv, men Guds vrøye vil verande av honom. Og hun vekser, du savner der 9:4, og i et lager, det lagrast opp. Vrøye, og i møte degen av vrøye. Ta i så vrøyen der hvor kommer, ta først du bare alt. Ta i Guds nøye og Guds talme oppe. Let han kan se der noe annet. Vær du så avvær av til, du måst teka vi Jesus og være frelstur. Etla først du alla Guds vrøye, selv om Jesus drakk. Han drakk egentlig alla heimsens synd, etla vrøyene for alla heimsens synd, men han som ikke skøyder til, han som ikke skøyder han som sin stegangel, substitute. Ja, han stender selv til svars for sin egne synder, og fer så døm for der. Fotland døm for der. Til lærer han rett av Bibelen, og til utvattnet å gjøre en Bibelen, og til har du en rævlig forvrenke en påskap til dem som linten i ærestande. At tar egentlig lære til at Jesus har tidsi alle hans synd, og vi skulle bare bo og følge at de jo fyrirgiven. Nei, Jesus har vunnet heimon. Ein inni augen. Jesus har vunnet heimon. Ein møvelige frelso. Visse tei vil jeg takke imot i henne og takke imot i hånden, så det torrare. Takke deg ikke imot i hånden, så det ikke torrare. Og til å få en fotlande som om Jesus har ikke gjort for deg nekrant hui, tog deg vrekka av deg jo. Tid som ikke vil lære hatta, til det du utforhaler falsklærere. Paul Ferrø, og dolamævren. Jeg har ikke lært her attor og attor og attor og attor, og de vil elske her. Du folk damer at det så vel, men at det dundrande falskt. Ikke så vel.